Hei, jeg heter Magnus Nord. I 2019 var jeg med å utvikle stemmestyrt skriving på norsk sammen med Microsoft. Det kunne se ut noe sånt som dette her. Jeg går inn, har en tekstrute, går opp i høyre hjørne under skillekortet hjem, og drar nedover, ser at det norsk bokord jeg har valgt, og så trykker jeg på knappen. Så snakker jeg inn den setningen jeg ønsker å si, punktum, og på den måten så skriver datamaskinen ned det jeg sier, punktum. Denne funksjonen, den har vært her siden 2019. Det jeg derimot skal vise fram i denne filmen, det det vi kaller for automatiske undertekster. Og det skjer på følgende måte. Jeg går på lysbildefremvisning, skillekort for lysbildefremvisning. Lengst ned til høyre så har jeg muligheten til å trykke på pil nedover. Her kan jeg velge hvilket språk som skal dikteres fra, og her kan jeg velge hvilket språk undertekstene skal være på. La oss først se hvis vi velger norsk som det språket som undertekstene skal komme på. Jeg kan trykke på alltid teksting hvis jeg ønsker det å trykke det der, men jeg pleier selv å starte tekstingen når jeg trenger det. La oss se hvordan dette ser ut. Jeg starter en presentasjon. Jeg vil nå henvise oppmerksomheten nede i venstre hjørne, for der har det alltid vært litt sånn tegneverktøy og sånt nå, men det denne knappen her som ligger nummer 2 fra høyre, det som bildet av en skjerm med noen undertekster under. Hvis jeg trykker på denne knappen, ja, da starter jeg undertekstningen. Og nå holder jeg bare en presentasjon fortløpende, mens det jeg sier snakkes automatisk. Her det selvfølgelig viktig å ha en god mikrofon i nærheten av deg, og jo roligere rommet desto bedre. Men en utfordring blir jo for oss når vi skal gjøre dette i klasserom. For eksempel at vi har døve elever som skal høre på det vi sier ved å lese det. Denne tekstingen ikke perfekt, men den fungerer ganske så godt. Min anbefaling å skaffe seg en mygg som du tar inn på USB-inngangen på din datamaskin, og da vil du få ganske god lyd selv om du befinner deg i et stort rom. I en av de teamene jeg underviser, så har jeg mange engelskspråklige kollegaer. Og det gir en utfordring, fordi at ikke alle av de så gode til å snakke norsk ennå. Det vi har begynt å gjøre da, det at vi har gjort om dette her med å direkte oversette diskusjonene i denne gruppa. Det gjør jeg på følgende måte. Jeg går inn på innstillinger, og så velger jeg teksting, og i stedet for å ha teksting på norsk, så velger jeg et annet språk. Som du ser så det ganske mange forskjellige språk å velge mellom. Jeg velger nå engelsk, og så setter jeg i gang tekstingen på nytt. Jeg gjør akkurat det samme, går og trykker på teksting. Det du vil se nå fortløpende, det at mens jeg snakker så oversettes det jeg sier til engelsk. Selv om jeg snakker norsk, så blir altså teksten oversatt til engelsk. Oversettelsen kanskje ikke perfekt. Du får være dommer selv. Det som skjer at linjene blir litt sånn omstrukturert i forhold til setningsoppbygging med forskjell på engelsk og norsk etter hvert som jeg snakker. Noen som leser raskt synes kanskje dette en liten utfordring. Andre synes det bra. I denne gruppa jeg jobber med så har vi rett og slett gjort det sånn at vi synes det så greit å ha på dette her, så selv når vi jobber med andre ting, så la vi PowerPoint-tekstingen ligge på under, slik at de som ikke forstår norsk så godt ennå, faktisk kan følge det vi sier i en viss form for oversetting fortløpende. Det som kommer til å komme fremover, blant annet i OneNote, det at denne tekstingen vil brukeren selv kunne velge språk for undertekstene på. Det vil si at hvis du snakker spansk, så kan du velge spansk undertekst, mens en annen elev kan velge engelsk undertekst, hvis det det den trenger.